Red Bull. Dette er Per Sigve Sære. Han er 25 år og jobber som lærerassistent på Bibelskolen i Grimstad. Det er slik vi kjenner ham best. Som underviser i troslære, som flørtepus og Don Juan, som quizmaster og som partyfikser. Hvordan er egentlig Per Sigve? Er han bare en vanlig teologistudent? Er han bare en gladgutt fra Jæren? I denne dokumentaren skal vi vise hans skjulte sider. Guds rikes tid er inne. Ha en god fokustid. Hei, Kjetil. Ja? Nei. Jeg sitter i et viktig møte, så jeg kan dessverre ikke snakke nå. Ja. Yes? Ja, hei, hei! Vi står nå rett utenfor kontoret til Per Sigve. Middagen er akkurat ferdig, og vi skal nå finne ut av hva han driver med på ettermiddagen. Til dette har vi brukt skjulte kameraer.
Den siste tiden har det forsvunnet mange boksere på Big, men det få har lagt merke til er at Per Sigve har ligget svært lavt i terrenget. Mo! Hvor alle bokserne mine? Vi har nå sett flere mer eller mindre guttaktige sider ved Per Sigve, men hans feminine sider er det ikke mange som kjenner til. Ta en titt på dette. Ingenting, kjære. Og du kan da ikke mene det. Jo, du mener. For noe tull. Hvis du hadde mistet alt håp, kunne ikke jeg vært her. Mm. Og her er jeg. Mm. Oh, kom nå, tørk tåret. Like baby.